Vi fortsatte med generalbudsjettligninga, og vi i forrige time så kom vi frem til at generalbudsjettligninga med å løse med hensyn på store R alene kan skrives på denne måten, eller denne måten, det et fett. Nå skriver vi opp en ligning her, som med R er lik høyre side delt på 7. Er dere enige i at den ligningen her, så det jeg skriver nå, kan dere, for det står ikke i kompendiet, det kan dere skrive her på side 51, der har vi litt plass, nederst på side 51. Det jeg kladde her nå, og det skal ikke bli mye. Det jeg kladde her nå, kan dere skrive nederst på side 51, for nederst på side 51, der er det god plass. Nederst på side 51. Men se på tavla først, og så etter at jeg skriver de to, kanskje tre linjene jeg skal skrive, så kan dere skrive av etterpå, så følg med først, og så skrive av. Vi skal gi dere tid til det. R er lik HS delt på 7. Er dere enige at den her kan i alternativt skrive sånn? Kjøper dere den? Fordi at vi har jo lært tidligere i brøkregning at vi å multiplisere med et tall her nå, da skal altså det tallet C, det skal bare opp i toppetasjen. Det var jo en av de multiplikasjonsreglene, eller brøkkreglene, som vi har lært om tidligere. Så HS sjuende deler, det er det samme som å gange med en sjuende del. Ser dere egentlig all divisjon og multiplikasjon er egentlig det samme? I den forstand at det er ikke det samme, men det å dele med 7 er det samme som å gange med en sjuende del. Det er samme businessen. La meg gjenta det. Det å dele med 7 er det samme som å gange med en sjuende del. Same business. Nå har jeg lyst til å introdusere en ny størrelse, en parameter, introdusere, jeg kaller det for M, det kaller jeg bare en sjuendedel. Så jeg introduserer en parameter M, en koeffisient om du vil, vi introduserer en koeffisient eller en parameter som vi kaller en sjuendedel. Og den kan være hva som helst, men vi bestemmer for at m-en er en sjuendedel her. På hvilken måte kan vi da skrive om den ligningen her? Jo, vi kan da skrive på den der r er lik m gange høyre side. Kjøp dere den. For M-en vår er jo bare en sjuendedel. Jeg bare introduserte en multiplikator M, som vi kaller M, som er en parameter. Og for vårt tilfelle, så er den parameteren M en sjuendedel. Den kunne vært hva som helst, men i vårt tilfelle så er den en sjuendedel. Er noen som ser hvorfor det var lurt å kalle den for M? For slik som det står her, så ser vi at den multiplikatoren skal multipliseres, altså tallet i en sjuendedel, skal multipliseres med høyre sida. Så det er en multiplikator, altså det skal ganges med
Av den grunn, dele på 7 er det samme som gange med en sjuendedel, så bare trekke den ut sånn, så kan jeg skrive denne ligningen på denne formen. Så kan jeg introdusere en multiplikator M, og den karen der kaller i M sånn som dette. Så hele dyret der kaller for M, slik at da kan de skrive den på kompakt form. M gange, og så hele den høyre siden. M gange, hele den høyre siden, og så må jeg bare skrive det her da. To strek foran og to strek bak. Innen søk 100, altså det økonomifaget dere skal ha senere, så kalles den M-en der for inntektsmultiplikator. Og hvis vi ser på fotnoten her, 8, så står det inntektsmultiplikatoren, og det her er bare en fotnote som dere ikke trenger å vite, men jeg bare sier det likevel for at dere skal forstå motivasjonen til, altså grunnen til, at vi gjør den øvelsen her og introduserer en sånn M, som er litt mer komplisert i vårt tilfelle. Inntektsmultiplikatoren sier hvor mye inntekten, altså nasjonalproduktet, er, endrer seg når autonom aggregert etterspørsel, altså samlet etterspørsel av varer og tjenester, endrer seg med 1 krone. Så avhengig av om den verdien der for M er stor eller liten, så sier det økonomene veldig mye. Så den inntektsmultiplikatoren der, om den er stor eller liten, det sier noe til økonomene om tilstand til økonomien. Hvor altså M er lik inntektsmultiplikator. Så vi bare definerer den, og da ser vi at vi kan skrive den generalbudsjettligningen her på en ganske kompakt form. Altså det er en multiplikator gange høyre siden. Og den multiplikatoren der, den vil alltid være 1. Den vil alltid være, jeg tror vi skal vise det senere. Skal vi se om vi bare finner her. Ja, den vil alltid være ekte større enn 1, og det skal vi vise om et par uker, at den M-en her, fordi at det er restriksjoner på hva C og B kan være. Det skal dere lære mer om i økonomi for dere av dem av dere som økonomer. Dere lærer det mer til høst, til våren eller neste år. Så har C og B restriksjoner, som igjen betyr at M-en får restriksjoner. Og den multiplikatoren her er alltid ekte større enn 1. Altså det er ingenting som heter 0,95, men det kan være 2 og 2,1 og 1,5 og så videre. Og den er alltid større enn 1. Og en veldig mye større enn 1, så sier det noe om økonomien. Og en veldig nære 1, så sier det også noe om økonomien. Greit. La oss bare nå se på, vi kan slå opp for dere så dere slipper, de to måtene å føre en ligning på. Bli vant
med gode føringsmåter her ser dere. Jeg bruker føringsmåte 2, for der er det venstre side lik høyre, høyre, høyre. Så jeg har 3 høyreversjoner av den ligningen her nå. Så i dette tilfellet så er det hensiktsmessig å bruke føringsmåte 2, men jeg kunne ha brukt 1, men her er 2-eren det beste. Det er ikke galt å bruke føringsmåte 1, men 2-eren er nok her den beste. Venstre er lik høyre, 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 og legg merke til en ting, at likhetstegnet kommer rett under hverandre. Og så nå måtte jeg gå bortover da, plasshensyn, men det går også fint. Greit. Da vil jeg at alle skal slå på side 52 i kompendiet, side 52. Jeg skal ikke gå gjennom det eksempelet, jeg skal hoppe over det, så det må dere lese selv. Men jeg har tenkt å kommentere det. Og det er at hvis vi har 2 funksjoner her, så y er lik det der, og y er lik dette. Vil den der funksjonen der nå, denne, vil den gå oppover eller nedover? Den vil gå nedover, fordi at hva for noe? Fordi at a-en er negativ, ja. Fordi at koeffisienten foran variabelen x er negativ. Vi har f av x er lik a ganger x pluss b. Hva, i det første tilfellet her, i det tilfellet her, er det som også kan skrives sånn. Det er valgfritt. Hva er a-en der i det første? Minus 1, ja. Og Bjørnar? Det er 1. Og her, hva er Arne i dette tilfellet? En halv, ja. Og Bjørnar? Minus 2, ja. Bra. Så den ene vil gå oppover, og den andre nedover. Så hvis vi plotter det her, så ser det sånn ut. 2 rette linjer som har forskjellig stigningstall, de vil før eller senere krysse hverandre. Hvis vi skal finne skjæringspunktet mellom 2 funksjoner, da betyr det at den ene funksjonen er lik den andre. For de er jo like når de skjærer hverandre. Derfor satt vi at f av x er lik g av x. Og når vi gjør det matematisk, så ser vi at da setter vi dem like hverandre, og så løser vi hvilken x de skjærer hverandre for. Jo, det var x lik 2. Ja, det ser ut til å stemme. Det var faktisk det her. Her var x lik 2. Og den tilsvarende y-en, som vi også kan regne på, er minus 1. Så punktet x lik 2, y lik minus 1, er skjæring. Dette kan dere lese selv, det eksempelet der. Jeg går rett over på side 55 i kompendiet, side 55. Førstegradsligninger og ligningssystem. Førstegradsligninger og ligningssystem. Ok. Her er et eksempel på et ligningssystem. Det er dette. Dette er et eksempel på et ligningssystem. Og da spør jeg dere, hvor mange ligninger er det vi har i dette ligningssystemet her? Hvor mange ligninger? 1, 11, førstegrads,
ligningssystem. Og nå er vi på side 55. Hvor mange ligninger har vi i det ligningssystemet der på 72, 73, 74? Hvor mange ligninger? Vi har tre ligninger, ja. Og hvor mange ukjente har vi? Det vil si, hvor mange variabler har vi? Tre, ja. Og hvilke ukjente variabler er det vi har i det tilfellet der? X, Y, Z. Det er riktig. Så vi har tre ligninger og tre ukjente. Nå skal vi gjøre en liten øvelse for å lage oss selv en huskeregel. Men når vi har like mange, men før vi lager den huskeregelen, så ser vi at når det er like mange ligninger som ukjente, så kan vi løse den ligningen her. Og det betyr at hvis x er 4, y er 1 og z er 2,5, så er det løsning av dette ligningssystemet. Da spør jeg spørsmålet. Hvis vi setter inn x lik 1, y lik 1 og z lik 2,5, og setter det inn her, hvilke tall får dere da, tror dere? Hvis vi setter inn for x, y og z der på venstre sida, hvilke tall får vi, tror dere? Hvilke tall får vi? Hvis vi setter inn x, y og z inn der, 27, ja. Det er helt riktig. Vi får 27. Neste spørsmål. Hvis vi setter inn x, y og z, altså disse verdiene, hvis vi setter inn x, y og z i den midterste ligningen, hvilken tall tror dere vi får da? 57. Det er helt riktig. Da får vi 57. Hvis vi setter inn x, y og z inn i den nederste ligningen, hva får vi da? Da får vi minus 16. Med andre ord, for at dette her skal være en løsning, så må alle tre ligningene være oppfylt samtidig. Vi skal skrive ned det snart, men vi bare sier det nå, og så skriver det ned etterpå. En gang til. For at x, y og z lik 4, 1 og 2,5, for at det skal være en løsning, så må det være alle tre ligningene være oppfylt samtidig. Det er ikke nok at bare den ene er oppfylt. Alle tre må være oppfylt samtidig. Da og bare da er det en entydig løsning. Og det er, og vi har mulighet for å ha en entydig løsning her, fordi at vi har like mange ligninger, tre, som vi har ukjente, tre. Nå har jeg lyst til at vi skal gjøre en liten øvelse for å lage oss en huskeregel på det vi nå har sagt. Og vi skal bruke dette her, så alle slår opp på side 55 og skriver her. Her. Da skriver vi en stor parentes, og så skriver vi en litt mindre parentes, er lik, sånn. Dere kan vente med å skrive dette her til vi har skrevet ned, fylt inn de tallene jeg skal. Så kan dere vente med det, så bare følge med, og så om to minutter så skriver dere ned. Det første tallet på den første ligningen her, den øverste, koeffisienten der er 5, koeffisienten der er 2, og koeffisienten der er 2, altså 5, 2, 2. 5, 2, 2. Neste. Koeffisienten her er 11, koeffisienten her er 8, og koeffisienten her er 2. 11, 8, 2. 11, 8, 2. Siste ligning. Koeffisienten her er minus 3 pluss 1 minus 2. Altså minus 3 pluss 1 minus 2.
minus 3 pluss 1 minus 2. Variablene her, altså de ukjente, de er det tre stykker av, og det er x, y og z. X, y og z. På høyre sida av ligninga så har vi ett tall for hver ligning, 27, 57 og minus 16. 27, 57 og minus 16. Ett av disse firkantene her er et rektangel, og ett av dem er et kvadrat. Hva er det som er kvadratet av denne? Hva er dette der for noe? Et rektangel eller kvadrat? Rektangel. Rektangel. Og dette er da selvfølgelig kvadrat. Kvadrat. Så for eksempel om høyden her er 3, hva er da bredden på det kvadratet? 3. Hvis da høyden her er 3, hva blir da høyden her? Blir det noe annet enn 3, for eksempel 5? Altså, for det er lengre den veien, enn det er bredere enn det er høyt. Hva vil dere karakterisere den store trekanten her som? Et rektangel eller et kvadrat? Et kvadrat, ja. For hva er høyden her? Hvor mange etasjer har vi? Vi har 3 etasjer her. 1, 2, 3. Og hvor mange har vi bortover? 1, 2, 3. Så det er 3 ganger 3. Så det her er en 3 ganger 3 matrise. Vi skal ikke lære om matriser i det kurset her. Og matriser er ikke en del av pensum i mattundre. Hovedpoenget er at det ligningssystemet der er kvadratisk fordi at vi har like mange ligninger, 3, som vi har ukjente. Så bare ved å stirre på dette, altså dette her, den der nå, så ser vi at den her, den er 3 ganger 3. Den er kvadratisk. Så hvis vi har et kvadratisk ligningssystem, så har vi like mange ligninger som ukjente, og da har vi muligheten til å finne en entydig løsning, altså spesifikke verdier for x, y og z. Greit. La oss prøve å oppsummere dette her. Løsningsmengde. 3 mulige situasjoner for løsningsmengder av et lineært ligningssystem. En entydig løsning, det betyr at vi har en gitt verdi for x, y og z. Sånn som det eksempelet her. Like mange ligninger som ukjente, da har vi mulighet for å få en entydig løsning. Like mange av hver sort. Høyde og bredde er lik. Det kalles et kvadratisk system. Fordi at da er høyde og bredde like stor. Hvis vi har for få ligninger, hvis vi har færre ligninger enn vi har ukjente, vi har for få av det, da har vi for lite informasjon.
Og da er det faktisk, tror det eller ei, uendelig mange løsninger. Jeg skal snart begrunne hvorfor. Det kalles underbestemt. Du har ikke nok informasjon, du har for lite ligninger, dessverre. Det kalles underbestemt. Da har vi for lite ligninger. Den tredje situasjonen er da at vi har for mange ligninger. Vi har flere uavhengige ligninger enn det vi faktisk trenger. Da kalles det overbestemt. Da har vi for mye av det gode, rett og slett. Og det er overbestemt, og da er det ingen løsning. Hvorfor er det sånn? Slå opp på side. Dette kan dere gjerne skyte inn, som sagt. Akkurat dette her kan dere skyte inn her nå. På side 55 kan dere skyte inn her. Det kan dere gjerne gjøre. Så, hvorfor er det sånn på side 56? Alle slår på side 56. Så tar vi et eksempel. Og da ser vi på det eksempelet her. Nå gjør det litt enklere. Vi ser nå på to ligninger og to ukjente, for å gjøre livet litt enklere for oss. Men businessen er det samme om vi har fem ligninger og fem ukjente. Prinsippet er det samme. Som sagt, x-en er en ukjent, og y-en er ukjent, så vi har to ukjente, x og y. Så hvis du skriver her, to ukjente, det kan dere gjerne skrive. La oss gjøre det sammen, for det her står det da a x pluss b y er lik a, og så står det cx pluss d y er lik Bjørnar. Og her kan dere skrive da ovenfor, for eksempel, her. Ja, jeg skriver det under, da. Sånn. To ukjente og to ligninger. To ukjente, to ligninger, så da går det akkurat opp. Det er like mange av hver sort, og det er supert. Og da ser vi at her er det ei løsning. Fordi at de krysser hverandre bare ett punkt. Og for at det skal være ei løsning, så må begge to være lik samtidig. Begge ligningene må være oppfylt samtidig, hvis det ikke er det ikke løsning. Det er ikke nok at bare den der er lik 27, men også den der må være lik 57, og den der være lik minus 16 samtidig. Så det er bare et mulig krysningspunkt av alle ligninger som har mulighet til å være løsning. Og her har vi bare to, da, så her krysser begge to hverandre, så dette er én stykk løsning. Så kan du skrive her i tillegg, hvis du vil, under her. Selv om det står under figuren, så kan vi skrive det her med hånd i tillegg. Entydig, da, men det dropper vi det ordet. Løsning. Neste. Her har vi den situasjonen i midten. Der har vi A gange X pluss B gange Y er lik en eller annen konstant A prime. Hvor mange ligninger, mange ukjente har vi her? To, vi har fortsatt X og Y, men dessverre vi har bare ei ligning. Det er litt lite. En ligning. Det betyr at alle punkt på den linja her er en løsning. Dette er en løsning. Her nå. Der er en løsning. Og der er en løsning. Og overalt på den blå linja er det en løsning. Det kan dere skrive her. Her hvis dere vil. Om dere har plass her. Uendelig. Dette er uendelig-tegnet. Et liggende åttetall. Uendelig
løsninger. Uendelig antall løsninger. Siste. Der har vi tre ligninger og tre ukjente. Nei, har vi tre ligninger, men fortsatt bare to ukjente. Altså, vi har litt for mye av det gode. Da har vi altså a ganger x pluss b ganger y er lik a dobbelt prime. Cx pluss dy er lik b dobbelt prime. A, B, C, D, E, X pluss F, Y, eller C, dobbelt prime. Så her har vi fortsatt bare to ukjente, men vi har tre ligninger. La oss se på det. Hvorfor betyr ikke dette her, de skjærer jo hverandre tre plasser, hvorfor er ikke dette tre ligninger, nei, tre løsninger? De skjærer jo hverandre på tre plasser her nå. Der, der og der. Det må nå være tre løsninger, da. Perfekt. Og det var helt perfekt, det. Tre løsninger, supert. Har du gjort noe feil her i dag, kanskje? Det skjærer ikke samme punktet, nei. Det betyr at, hvis jeg ser på det første, den blå og den røde, den skjærer hverandre her. Men den grønne da, er den med i det gode selskapet her oppe? Nei. Det er bare to av de tre ligningene som skjærer hverandre her. Men for at dette skal være løsning, så må alle ligningene, ikke bare to av tre, men alle tre være oppfylt. Og hvis alle tre skal være oppfylt samtidig, så må alle skjære hverandre i det punktet, men her er det bare rødt og blått som skjærer hverandre, og den grønne er ikke med i det gode selskap. Derfor er bare to av tre ligninger oppfylt, derfor så er ikke dette løsning. Ingen løsning, og det kan dere skrive inn her hvis dere vil. Hvis dere får plass, så skriver dere her, ingen løsning. Det står jo for så vidt her da, altså. Ok. Et kort spørsmål. Hvordan hadde det her vært om det her faktisk kunne vært en løsning? Hva måtte det vært da? Hvordan har situasjonen vært da? Hvis det her skulle være en løsning, så tegner jeg bare nå en figur. Y og X. Og så har vi en rød en sånn. Og så har vi en blå. Jeg vet ikke om dere ser blåfargen her, ja. Der. Og så har vi en grønn en. Og da bare tar jeg... Ja, jeg tar bare gul, ja, for jeg tror ikke dere ser det. Så her har vi dem to. Og hvis den her da, for eksempel, hadde gått sånn. Der. Krysser alle de tre ligningene hverandre. Så hvis vi skulle hatt en løsning i den situasjonen, så måtte det ha sett sånn ut. For her er det alle tre ligningene oppfylt samtidig. La oss se på dette. Kvadratisk system, like mange av hver sort. Så hvis vi skriver da den her liksom, hva er høyden på den her? To, ja. Og hva er bredden på den her? Hvis vi gjør sånn. Så ser vi at den her, vi ser bare på venstre siden da. Hva er høyden der? Det er to. Og hva er bredden på den der? To. Man drar vi to ganger to, og da er det kvadratisk.
Hvorfor tror du det ene tilfellet har betegnelsen, og er tilbake igjen på øvinga, øving 1? Øving 1 og oppgave 4, oppgave 2. Hvorfor tror du det ene tilfellet har betegnelsen kvadratisk system? Og så skal vi fylle ut, og da ser vi her at vi har løsningsmengda uendelig, ingen og en. Og så har vi tre kommentarer. For lite, like mange eller for mange. Og vi da har da en betegnelse, kvadratisk, overbestemt eller underbestemt. Og da skal vi fylle ut her med løsningsmengde, ingen, en eller uendelig, og så den riktige kommentaren, og så riktig betegnelse, kvadratisk, overbestemt eller underbestemt. Så da fyller vi ut her nå, tre forskjellige løsningsmengder, tre forskjellige kommentarer, tre forskjellige betegnelser. Skriv på navn her. Legg det her ved besvarelsen, og stift sammen og skriv på navn. Det her ble ekstremt teoretisk. La oss gjøre et eksempel, og vi slår opp nå på side 57, og så gjør vi den. Løser vi ligningssystemet her, for dette ble ekstremt teoretisk. La oss komme oss ned på planeten Jorda, og gjøre noe begripelig. Ok, da slår vi opp på side 57 i kompendiet et eksempel. Eksempel. X pluss Y er lik 5. Det er den ene ligningen. Og den andre ligningen er 3X pluss 2Y er lik 5. Så kaller vi en her ligning 1, og så kaller vi en her ligning 2. Hvordan løser vi det ligningssystemet? Aller først, hvor mange ligninger har vi? 2. Hvor mange ukjente har vi, variabler? 2. Kan vi håpe på at det er en entydig løsning her? Hvor mange løsninger er det? Uendelig, ingen eller en? 1. For dette er et overbestemt system, underbestemt system eller kvadratisk system? Kvadratisk. 2, 2. Bra. Ja, jeg skrev feil. Det skal være 10. Skal ikke det? Sånn. Nå er det riktig. To mulige metoder. En, to. Er dere som vet de to måtene vi kan løse et ligningssystem på? To metoder, den ene er like bra som den andre. Men det er to mulige metoder å løse et ligningssystem på. Et lineært sådan. Hvilke? Innsettingsmetoden er en mulighet. Bra. Innsettingsmetoden er en mulighet. Og mulighet nummer to. Addisjonsmetoden. Du kan velge hvilken du vil bruke. I prøve med på metode 1 og vise hva metode 1 innebærer. Innsettingsmetoden. Da løser jeg her for eksempel fra ligning 2 y alene. Så får jeg y alene og satt den y-en deretter inn hit. Det er innsettingsmetoden. La meg gjøre det i praksis. Først fra ligning 1. Fra ligning 1, så får jeg da x pluss y er lik 5,
Og skal jeg ha y alene, så flytter jeg den x-en dit, og får y er lik 5 minus x. Enig? Da har jeg bare fått y alene, isolert y. Så tar jeg den y-en der, for y er jo lik 5 minus x, og putter den inn dit. Så jeg tar altså i stedet, for jeg ser jo da at y er lik 5 minus x, og setter det inn hit. Jeg setter den ene inn i den andre, derfor innsettingsmetoden. Innsatt, så vi bruker å skrive alltid innsatt, og da skjønner vi at det er innsettingsmetoden det dreier seg om, og da blir det her. 3x pluss 2y er lik 10, og så setter jeg inn 3x pluss 2 ganger, og i stedet for y, 5 minus x. Som er 10. Og nå har vi bare x'a her, ser vi. Da har vi bare x'a her, og da får vi her som er 3x, pluss 2 ganger 5 er 10, minus 2x er lik 10. Hvorfor er dette riktig? Vi strøk bare tierne. Hvorfor er det riktig? Ja, hvis du bare flytter den på andre siden, så blir det minus, og da kansellerer den. Så da får jeg, hva er 3 minus 2 da? Og disse her er familie. Ikke sant? Dette er familiemedlemmer. 3 minus 2 er... Og 10 minus 10 setter den over er 0. Da har vi funnet x-en. Man skal finne y-en, og hva er y-en da? Men vi fant jo akkurat det at y er lik 5 minus x. Y er lik 5 minus x. Er lik. Ja, hva var x-en da? 0. Og 5 minus 0 er 5. Løsning, x er lik 0, y er lik 5. Kvadratisk ligningssystem, to kjente to ligninger. Lineært, for det er x i første, y i første, så det er lineært. Det er viktig. Hadde det stått i andre her, forget it. Helt annen business. Hadde det stått i tredje her, forget it. Helt annen business. Gjelder kun for lineære ligninger, altså førstegradsligning. Det vil si, betyr det tegnet her, førstegradsligninger. Bare i forbindelse med, bare i forbindelse med førstegradsligninger, så er dette her aktuelt. Addisjonsmetoden, for så vidt så kan du bruke innsettingsmetoden i andre oppgaver, men da blir det mer komplisert, og det blir en helt annen business.
Men med disse metodene her, dem kan vi bruke fordi at heldigvis det står i første her, og det står i første her. I de to neste timene så blir jeg her sammen med Robin, som skal være hjelpelærer, så håper jeg at så mange som mulig har mulighet for å være her de to neste timene. Pause.